Hei! Nå skal jeg vise deg vårt prisforhandlede tilbehør, Tessier Tempo støttebein, som passer til begge våre ledsagerstyrte sitski Tempo Uniski og Tempo Dualski, som er på rammeavtale med NAV. Den største fordelen du har med disse støttebeina, det er muligheten til å stabilisere sitskien ved av- og påstigning av bruker, der du ikke har noen til å holde eller støtte sitskien underveis. Den andre store fordelen, det er at disse er integrert i ramma, og du behøver ikke å ta disse av og plassere de et annet sted når de ikke er i bruk. Fordelen er at du har dem alltid med deg på tur uansett. Nå skal jeg vise deg hvordan de funker. Nå har vi felt ut støttebeina, så sitskien står helt stødig, så jeg kan bruke min energi på å hjelpe bruker i enheten. Som du ser, så står sitskien helt i ro og stabilt. Og vi kan bruke tida på å sikre bruker med beltene før vi er klare til å kjøre. Da skal jeg vise hvordan du feller opp støttebeina etter at bruker er plassert i sitskien. Beinet sitter på høyre side her. Du vipper enheten litt mot siden, trekker tilbake. I bakre del så sitter det en fjør. Trekk ut. Rull 180 grader på bakstykket. Og legg den bak på bøyla. Samme prosedyren gjentar du på motsatt side. Støttebeina våre er integrert i rammeverket. Og så enkelt setter du dem ned. Vipp enheten litt til siden. Trekk ut bakre delen og vipp fotdelen 180 grader rundt. Vipp fremover og sett ned. I fremre del her så er det en sperre slik at foten ikke går lengre enn den vinkelen er. Gjenta samme prosedyre på motsatt side. Vipp enheten litt til siden. Trekk ut og fold ned. Slik nå så står enheten helt stødig, og vi kan bruke energien vår på å hjelpe bruker ut av sitskien.